Du ska få en dag i moro som ren och ubrukt står med blanka ark och färgstifter tänd. Och där kan du rätta upp att alla fel ifrån igår och då får du det så gott i moro kväll. Han fick aldrig möta Alf Prøysen, gutten för att småbruket i Furnesåsen. Ove Røsbakk var 11 år da Prøysen døde, men stemmen hans bærer han med seg. Lyrikeren og forfatteren skrev biografien om en Alf. I høst blir biografien gitt ut på nytt, og fylt på med mange og nye opplysninger om Prøysens liv. Hvert år vandrer han Ove langs prestvegen, og bedre sted kan han ikke møtes en sommerdag, og vi skal inn i Prøysens stua og sette oss ved kjøkkenbordet. Ove, synes du det litt vemodig å komme inn her? Nei, ikke vemodig akkurat, men du vet, det var slik de levde, husmennene, over Hedmarken og på 20- og 30-tallet. Så jeg fryktelig glad for at, at det bevart som et minnesmerke over en kjempe klasseforskjell som var i samfunnet, kjempe urettferdighet, men samtidig da en fattig kultur som oppstod, som hadde sin egen verdighet og stolthet og humor. Bordet her forteller vel også mye. Ja, her var de samlet rundt dette bordet her, vet du. Og da Alf hadde begynt på skolen, da skulle de gjøre leksen sine her da. Og her lå det mat og skomakersaker og greier. Og så brukte han noe like ting, like søte saker da, melis og slik. Og det hadde han til med på grønnsakssuppa, så ofte så var det flekker i kladdeboka, vet du. Han satt her og dikkederte, så der fikk en kjærlighet på skolen da, vet du, at det var flekker i kladdeboka. Ove, hva er det med deg og Alf Prøysen? Du skrev i biografien. Det er rett og slett radioen som har bøtt oss sammen da, for at, da jeg var liten, så akkurat som alle unger i min generasjon, så hørte vi på barnetimen for de minste. Og der var det jo Anne-Kat. Vestli og Torbjørn Egner og Kirsten Langbo og Vidar Sandbeck og Alf Prøysen. Og Alf Prøysen var den som kom nærmest meg og min dialekt da jeg var liten. Men han betydde jo kolossalt mye for alle unger egentlig som hørte på han, men kanskje ekstra mye for oss som prater, det er grøtmål jeg prater. Det er ikke grøtmål da. Jo, vi har vært kaldt da før i tiden, men det begynte å hjelpe da Prøysen hadde gjort en like stille revolusjon på vegne av dialektet. Det var jo på mange måter Prøysen og hans dialektbruk og popularitet som snudde synet på henmarksdialektet. Du, den alvorlige Prøysen, det er mye sånn trallala rundt med visene hans, men du er veldig opptatt av den alvorlige Prøysen, du. Ja, for at han var så opptatt av deg selv, at alvoren skulle komme fram. Han sa det i flere intervjuer, at jeg er ikke bare en moromann, jeg har et stort alvor som jeg vil vise fram. Og, han var jo en stor kunstner på alle måter. Han hadde lett for å leve seg inn i alle mulige typer mennesker, og han så lett understrykking og urettferdighet. Og da alt blir bare tralala, da blir en slik personlighet fortvilet, vet du. Så jeg blir litt fortvilet på hans vegne, at det skal være så mye idealisering av Prøysen og hans verk. Synes du det er for mye nå? I Prøysen-året så synes jeg det er mye fint som kommer fram, for nå kommer det fram den enorme kjærligheten det norske folk føler til den. Så i et år her får det heller være om det blir litt tradada, men jeg håper at vi etter hvert våger å se denne dikteren i helfigur. For deg så var det en stor kunstner. Ja, for meg så er han en av de største forfattere som Norge har hatt. Mener du det? Ja. Det å bli karakterisert som den største forfatteren, visste han det selv? Var han oppmerksom på det? Ja, han var oppmerksom på at han hadde noe stort i seg. Det er helt klart at det hadde han vært gjort oppmerksom på å ta sin egen mor, fordi hun hadde noe stort i seg. Hun hadde en verdighet i seg. Og en innsikt som han lærte via henne, og det var at vi er bra nok, selv om vi er små. Og hun lærte også bort at kvinnefolk er like bra som karer. Så Judith Prøysen var den største menneske i Alf Prøysens liv, og han sa ifølge sin neve Rolf Hagen at med slik mor måtte det bli noe avkom i år. Så flott da, det er vakkert. Ja, det er det. Men du, hun mora, var det streng, tror du? Ja, hun var jo skarp dame. Og hun brukte å si at ungdom, hvis det er noen som prøver å være slemme mot deg, så glefst du bars. Du har kjeft, du som dum, sa. Og hun var dotter av en som heter Mattias Skredder fra Brøttum, som hadde klisterhjern og en alvorlig replikk, og da brukte hun å si at
Pass deg fra Julie. Hun er ikke dotter av Mathias Skredde for ingenting, sa de oppe i brøttet. Han hadde jo replikken en alfa. Ja, han hadde det. Ja. En gang så ble han konfrontert av en kjæring som ble nevnt i Larsa på Hammer med slakt. Og hun gikk frem at den etter en av de første opptredene han hadde her etter gjennombruddet, altså i 7-48, kom hjemme til bygda. Så var det spisk denne damen, hadde vært matmor hans, og så gikk han rett frem. Jaså, du var ikke på rette hyllen da du var et Østa Alf. Og jeg kom da ned at, svarte Prøvsen. Bra. Det var kjempebra. Ja. Du var en bitter. Ja, han gikk og bar på en bitterhet i seg for at han ikke hadde fått mulighet til å gå på kunst- og håndverksskolen, for eksempel. Han hadde søkt om et stipend der to ganger fra kommunestyret, eller var oppe i kommunestyret om han skulle få det stipendet, to ganger så ble det avslått, siste gangen i 38. Så slike ting kunne være bitter for, men han var samtidig opptatt av at kunsten hans ikke skulle gå, liksom, skulle være hengehue. Det skulle gå oppover mot slutten, ta visen og stubbe. Det var ikke alltid det gjorde det. Det er jo mange tekster som er trist og bittere, men hans livsregel, både i livet og i kunsten, var at det skulle gå oppover mot slutten. Du, for meg er graset grønt for alle det fineste han har gjort. Ja, det er enig i at det er en av de aller beste, og der ser du, der går det oppover mot slutten, og til og med så blir det bakventeland der. For kong Salomo blir plutselig Jørgen Hattemaker, i alle fall i drømmen. Da blir jeg selv kong Salomo, og han blir kanskje den som står og svarver hatter ute i Hattemakergren. Tyder det på at han leste mye i Bibelen? Ja, det gjorde han. Hele sitt liv, og mer etter en hendelse som gjorde fryktelig inntrykk på han. Det var da sønnen Kjetil ble overkjørt av en lastebil i Krutverkveien i Nittedal, 9 år gammel. Han var ute og hoppet på ski, så enden under den i lastebilen som kom kjøren. Og så fikk han just brystkassa si, og lå og svevde mellom liv og død en periode, vesle gutten hans, altså, som han var så inderlig glad i. Og så ved nesten et under så gikk dette bra, og da ble han mye mer opptatt av de eksistensielle ting. Og, men han er jo ingen vanlig kristen på den måten at han skriver om Gud og Jesus og legger frem det, liksom en vanlig kristen ville gjort, men altså, han er minst like djupt inne i det som rene kristne forfattere. Ove, du skrev en artikkel 10 år etter at biografien din kom. Ja. Angrer du på den? Nei, på ingen måte. Jeg skrev en artikkel i Dagbladet om at Prøysen var like glad i menn som i damer. Det er det fryktelig mange som har visst om, både her i miljøet han var griskokk og fjøsrøkter i, mens han var her faktisk på 30-tallet, så var det kjent. Og ikke minst i NRK-kretser blant kjendiser, altså det såkalte Prøysens venner kjendiser, som dyrker Prøysen-myten etter at han var død. Alle visste om at Alf Prøysen var like glad i menn som i damer. Grunnen til at jeg gikk ut med det var at jeg mener at det belyser hans liv og hans verk, så du forstår en del ting fra en litt annen synspunkt. For eksempel Jørgen Hattemaker, hvis du vet at det, og han hadde å streve med og alt han måtte skjule, så kommer en slik tekst i et annet lys. Så da jeg ble helt sikker på at Prøysen hadde den legningen der, så fikk jeg mange opplysninger om dette her, blant annet fra Alf Kraner. Og Alf Kraner sa til meg at det må jo være en sammenheng mellom dette skjulte livet hans og verket. Hvor viktig er det å få fram alle opplysninger om et menneske? Kunne vi ikke greide oss foruten? Alle opplysninger skal ikke fram. Ove, kommer noe av dette fram i nyutgivelsen av biografien din? Ja, det er grunnen til at det nå kommer en nyutgave av Prøysen-biografien som var 1992. Og kjenner en nyutgave, da kommer fram med opplysninger som delvis har kommet fram etter den debatten i 2004. Og blant annet fra Kim Friele, som da stod fram og fortalte at hun hadde møtt Prøysen i 67 og hatt en lengre samtale med henne. Der han hadde sagt at han var så fortvilt over at han ikke fikk vise sin kjærlighet til gutter, og at han hadde lyst til å gå fremst i homokampen, hadde han faktisk sagt. Altså, hadde kanskje ikke brukt ordet homokampen, men han mente jeg for kampen for de homoseksuelles rettigheter. Og da hadde Kim Friele sagt at du må ikke ta større biter av eple enn du kan svelge. Det smyg så en stig inn i svarteste skauen, til Smedbakken, der som at Tonetta bor. Der slet han seg skakk og tog ryggtak med dauen, en sengedømt far og ei giktbrøt din mor. Og tida og timen var like som skuggen, en morra som krevde og gråne mot kveld. Så dødde de gamle, hun satt at alene. Så var det en gang det kom storfremmen lell.
Og der var en kræmer med tynn slit inn bukse, og kuffert og speler og kammer og tråd. Ærlige øver som itte vil jukse, jeg eite husrom og veit inga råd. Jeg sæl alt jeg har, både hemper og hekter, i ny sølv og smidd, ta en kunstferdig dør. Da bøgde at hun etta nakken og spore, og mye han tok for å selja seg sjøl. Men kræmeren var følsom, som krämerer bruke, så länge de inte har bismer och mor. Han brukte ett övermål, lo som ei kvällsol, tog fram ei lärke och bøy på en skål. Nej, da är det likere jeg köper jenta, för dig har jeg drömt om ifrå jeg var ung. Ja, dette er drømmen at hun etta drømme, og måtte det endelig hende en